Så hvorfor faller markedet over tid akkurat nå? Vel, her ser vi den totale markedsverdien på hele kryptomarkedet. Så når denne går ned, så går hele kryptomarkedet ned, og når denne går opp, så går også hele kryptomarkedet opp. Markedet beveger seg gjerne sammen når bitcoin går opp, og når bitcoin går ned, så følger markedet etter. Og det forklarer jeg i en video på kanalen min her, Altcoin Guide. Så hvis ikke du har sett den, så se den. Du lærer hvordan markedet fungerer. I hvert fall, markedet her fra 2020 steg jo helt enormt. Og det er fordi vi hadde spådommer om høy inflasjon, og investering ble en ny trend. Alle skulle drive og investere, og det var for å slå inflasjonen, for du taper penger på å ha i banken. De fleste lærte dette gjennom 2020 og 2021, og begynte å investere. Dette skapte jo da så store, overkjøpte territorier her på toppen. Og nå da, som det motsatte skjer, vi har ikke det samme insentivet til å investere lenger. Det er økte renter, økte priser og usikkerhet med krig i verden, som gjør at folk gjerne holder pengene sine til seg selv, eller ikke har noe overskudd fordi alt rundt dem er såpass dyrt. Og når vi ikke har kjøpere, så faller da også gjerne markedet nedover. Vi kan også her se på dollarindeksen. Dette her er dollaren målt opp mot andre valutaer rundt i verden. Og nå som vi ser høyder her oppe, som vi ikke har sett siden faktisk 2016, så betyr jo det at det går ut over bitcoin. Fordi bitcoin blir målt i dollar, og når dollaren da styrker seg og ser nye høyder, så vil jo da bitcoin synke og se nye lavpunkt. For eksempel bitcoin og resten av kryptomarkedet har falt ganske drastisk de siste dagene, nå med bitcoin for eksempel ned 25% på bare noen dager. Og hvorfor går det så fort? Jo, det handler om automatiseringen i markedet. Det er botter, og det er likvideringer, og det er tvangssalg. Det skaper en kjedereaksjon hvor folk her kanskje var bullish og oh my god, nå bryter vi 40.000, ikke sant? Folk blir kjempebullish og går long, trader og sånn, med margin, som gjør at hvis markedet går ned igjen, så må de tvangsselge posisjonen sin, for de er tom for egenkapital. Så når vi får likvideringer og stopplosser og tvangssalg nedover her, så skaper jo det en kjedereaksjon av alle disse automatiske salgene, og derfor krasjer markedet såpass hardt. Så det er hvorfor markedet krasjer såpass hardt. Men hvor er egentlig bunnen for bitcoin? Jo, som sagt, dette snakket vi om for 3 måneder siden. Og det vi snakket om da, det var 3 forskjellige nivåer. Det første nivået har vi nå truffet. Den første mulige bunnen, den er faktisk her på 30.000. Og vi snakket jo om det, at fra 2020, fra 2021 og frem til nå, så har vi kanskje her en mulig range, hvor 30.000 da er bunnen vår, men 60.000 er toppen som vi holder oss inne i. De andre nivåene, som det også er ganske sannsynlig at vi treffer, vi vet jo ikke hvilke av disse nivåene som er bunnen, men disse nivåene er de mest sannsynlige bunnene. Den neste sannsynlige bunnen er jo her på det 200. ukentlige gjennomsnittet, og hvis vi ser historisk på dette gjennomsnittet her, så ser vi at hver gang vi har truffet det, så har det indikert det beste tiden å kjøpe bitcoin på i historien, og hver gang vi treffer det, så indikerer det en bunn. Vi faller jo ofte litt gjennom det etter at vi har truffet det, så det betyr ikke at det er en eksakt bunn, men det betyr at når vi treffer denne, så er den tidsperioden vi er i mest sannsynlig et bunnpunkt. Den ligger nå på $22,000 her, så det første området er da 30.000, det andre området er 25.000 til 22.000 området her. Og mitt worst case scenario her, det er at vi skulle falle ned til 14.000, og det snakket vi om i videoen for 3 måneder siden. Et fall ned til 14.000 vil tilsvare et fall på 77%, og som vi ser gjennom bitcoins struktur og historie er dette absolutt ikke noe nytt, og det er faktisk ganske normalt at vi hvert fjerde år faller såpass store prosenter. Som i 2017 falt vi jo 83% ned til bunnen her, i 2014 falt vi 86% ned til bunnen her, og i 2011 falt vi 93% ned til bunnen her. Men legg merke til at prosentene blir mindre og mindre for hvert år. Da vi har avtagende avkastning, avkastningen blir mindre, så har vi også avtagende risiko. Risikoen for fall blir sånn mindre. Og grunnen til at dette skjer hvert fjerde år, det er på grunn av halveringene. Vi får et sjokk i supplyet når mining rewarden blir halvert, og vi får da et sjokk, en sjokkbevegelse oppover, før vi da prøver å stabilisere oss på veien nedover. Og så kommer den nye halveringen, hvor akkurat det samme skjer, og så fortsetter det sånn, og neste halvering er da i 2024, og det er ikke sjokkerende om vi får litt mindre action nå, frem mot 2024 her. Så vi har da 30.000, 22.000-25.000 og 14.000 her, som er de sannsynlige bunnene. Og det handler også om det som skjer i aksjemarkedet. Her har vi teknologiaksjeindeksen, S&P 500. Og vi sa jo det i videoen min for bare noen uker siden, at om vi bryter denne linjen her, denne oransje linjen som vi før møtte som motstand, men så flippet til positiv støtte her sånn, kjøpstøtte, i februar 2021, at om vi bryter denne, så vil det være en del av dette større krasjet som alle nå snakker om.
Og vi brøt den, og som dere ser så fikk vi ganske harde bevegelser. Med en gang vi brøt denne linjen her, så falt vi ned 6-7%. Og targeten min her er da 3600. Så for eksempel Fear and Greed-indeksen, hvor mye frykt er det som finnes i markedet? Dette her blir jo regnet sammen ved å se på salg, ved å se på sentiment, ved å se på tweets, sosiale medier, alt mulig. Den ligger nå på 12, og var her om dagen på 10. Og dette er historisk lave nivåer. Og sist jeg lagde en video om dette, så var vi også på 10. Og den videoen indikerte også da at vi hadde truffet i hvert fall en kortsiktig bunn. Etter den videoen så gikk markedet oppover, etter at vi hadde sett at vi var nede på ekstrem frykt. Så markedet beveger seg som regel alltid opp etter ekstrem frykt, bortsett fra ett tilfelle som jeg skal vise dere nå. Og det tilfellet jeg skal snakke om nå, det handler også om RSI-en på 4-timersgrafen. RSI-en vår på 4-timersgrafen, som jeg har markert med pilen her, er nå nede på 12. Og det tilfellet jeg skal sammenligne med nå, var sist gang dette nivået var nede på 12. Som dere ser her, så har RSI-en aldri vært nede på dette lave nivået siden koronakrasjet her i 2020. Dette var også en tid hvor Fear and Greed-indeksen var historisk lav. Den var på mellom 10 og 8. Men vi så det at vi først fikk et crash på 25%. Og det er jo det vi akkurat har for Bitcoin nå. Vi har et crash på 25%. Fear and Greed-indeksen lå på 10, så man kunne indikert en bunn. Men bunnen kom aldri. Dette her var såpass skremmende for investorer at noen dager senere så krasjet det enda 40% her sånn. Så til sammen var jo koronakrasjet et krasj som førte markedet ned 50% på bare noen dager. Og det var da vi fikk RSI-en vår på 12, og Fear and Greed-indeksen lå på 10, men så krasjet den videre ned til 8. Så selv om Fear and Greed-indeksen indikerer en bunn, så betyr ikke det at bunnen er akkurat nå. Vi kan fortsatt krasje litt til. 14 000 som vi nevnte her, det skal det mye til for at skjer. Vi vil nok få noen tilbaketrekninger før den tid. Men hvis denne situasjonen vedvarer og det renner masse penger ut av kryptomarkedet, så vil vi nok se til og med priser sånn som 14 000 for bitcoin. Så for å avslutte så skal jeg si det at det er jo synd å se at interessen for krypto svekkes når prisene faller. For det er jo nettopp nå man burde øke interessen for krypto. Hvis man har en krypto som for eksempel bitcoin, som man tror kommer til å bli en stor del av fremtiden og øke i verdi, så er det nå man gjerne vil bli interessert, og det er nå man vil sette seg inn i det. Jeg og broren min satt oss jo inn i det når det var lavt, og ikke så mange snakket om det. Vi fikk høre det hele tiden, at det var for kriminelle, og det var bare bullshit. Og så når først prisen begynner å øke igjen, og vi allerede har investert for lenge siden, så begynner jo folk å komme til oss og spørre hva dette er for noe. Så det er nå man skal være interessert i krypto, og selv om det nå ser ganske skummelt ut med at prisen har falt, så er det i det større bildet bare en liten korreksjon, og tidligere prishistorikk på en vanlig prisgraf ser temmelig flatt ut. Og denne store bevegelsen kommer nok til å se ganske flat ut i fremtiden den også, som vi kan se på hele Bitcoins historie. Dette her var jo toppen i 2017, den ser jo kjempeliten ut nå kontra det vi er i nå. Og dette her borte, denne lille toppen var toppen i 2013. Her falt altså Bitcoin 90%. Så det er stort sannsynlig at dette vil se ut som dette om i fremtiden. Og hvis du nå er enig med meg og ser at det er en stor mulighet for å kjøpe for eksempel bitcoin nå på 30.000 og nedover mot 25.000, så kan du sjekke ut Norwegian Block Exchange. De sponsorer videoene mine, og det er en enkel og trygg handelsplass for nordmenn å handle krypto på. Du kan enkelt registrere deg her, gjøre et innskudd med norske kroner fra bankkontoen din, og så kjøpe bitcoin og andre kryptovalutaer. Veldig enkelt. Nå i 2021 så har også veldig mange merket at skattemelding er ganske vanskelig å levere, men med NBX så får du en fil som du for eksempel kan legge inn i kryptosekken, så blir det meste ordnet for deg. Så hvis du holder deg til NBX, så blir også skattemeldingen veldig mye enklere. Og så må vi også huske det mest fundamentale med bitcoin, nemlig halveringene. Vi ser at hver gang vi får en sånn her halvering som skjer hvert fjerde år, så styrkes markedet, men cirka utover i midten her, så svekkes markedet. Nå er vi cirka utover i midten her, og markedet da svekkes og holder seg rolig, fram til neste halvering, mest sannsynlig da, som er i 2025. Så du trenger ikke forvente for mye av kryptoen din fram til 2025. Og hvis du vil lære om dette her, og også det som heter stock to flow, som er en måte å verdisette bitcoin på, basert på tilgjengeligheten og capen på 21 millioner coins, så kan du se den videoen her. Her lærer du alt om disse fireårssyklusene og den fundamentale verdien, altså hvor mye kan bitcoin øke de neste årene. Den anbefaler jeg deg virkelig å se.